Nå skal vi ha siste nummeret før pause. Det Georges Bizet og Perfis-gulletten vi noen gang skal høre. Historie om at to kompiser ikke tenkte at de elsker samme dame og skal ødelegge vennskapet. Halvar på pletten igjen, og fra Operan i Oslo, Ole Jørgen Kristiansen. Etterpå blir det pause på 20 minutter. Kom igjen, folkens.